Hei og velkommen til en helt ny video. Jeg har akkurat våkna. Det er derfor jeg virker litt trøtt. I dagens video så har jeg en collab med Miss Betta, hvor Miss Betta, hun velger hva jeg skal spise i 24 timer. Også har jeg valgt hva Miss Betta skal spise på sin kanal, så gjerne gå og sjekk ut hennes video etter min. Den er linka som den første linken i beskrivelsen. Og det hun har sagt at jeg skal spise som frokost er salatblad med ost og skinke på. Du kan godt ta flere om du er sulten. Og da har jeg nemlig vært på butikken og handlet inn salat og skinke og ost. Så da tenker jeg egentlig vi skal bare gå opp og ordne oss det. Den eneste osten vi har er revet ost, men jeg tenker det gjør vel sikkert ikke noe av det. Så la meg smake på den her. Det var faktisk ikke så verst. Det var faktisk veldig lett. Oi, jeg er litt trøtt. Hvorfor har jeg egentlig aldri tenkt på å bruke salatblad sånn og putte pålegg på det? Litt kult å prøve noe man ikke har prøvd ut før, for jeg har aldri tenkt på det. Jeg er veldig lite pratsom om morgenen, men nå så skal jeg faktisk ut. Og jeg skal til Nordsjø Ferieland i et par timer eller noe sånt. Fordi jeg skal prøve sånn vannski, et eller annet greier. Men den frokosten var faktisk, jeg trodde den skulle bli verre, fordi jeg trodde den skulle bli sånn at det bare smakte liksom salat på en måte bladet. Men jeg gir den av liksom terningkast, så gir jeg den en 4, og det er jo over halvparten, så jeg synes jo egentlig den var ganske greit. Jeg kunne fint spist den en annen gang. Men nå så skal jeg egentlig bare stelle meg. Jeg skal skifte til måtte jeg si våtdrakt. Jeg skal ta på meg klær, så skal jeg pakke ned våtdrakten, for jeg skal jo være i vannet. Så jeg blir hentet nå om en halvtime. Brukt GoPro, men jeg er ferdig. Ok, så nå er klokka faktisk blitt 16:43. Det er evig tid. Jeg er skrubbsulten fordi det tok så lang tid å kjøre bort dit. Men jeg skal spise utrolig sen lunsj. Og
Og det som er lunsj er tortilla lefse med valgfritt tilbør, men ikke taco. Og da har jeg kjøpt inn lefser, og jeg har litt forskjellig. Og da tenker jeg egentlig bare ta rester fra kjøleskapet og bare stappe det inn i en tortilla lefse. Ok, så det jeg gjør, jeg vil ta tortilla lefser. Så tar jeg en sånn laksefilet, salat og paprika. Så det jeg tenkte å gjøre nå, nå har jeg spist den lunsjen, og den var utrolig god. Altså, når man er sulten, altså, jeg trodde jo ikke vi ble så lenge som vi ble, fordi vi hadde tenkt å bestille 2 timer, og så ble det litt kø, så fikk vi lengre tilleggstid, fordi at heisgreiene stoppet, de som går rundt og rundt. Planen nå var egentlig at jeg skal prøve å spille, jeg skal prøve å game med, oi. Jeg er ikke noe flink til å game, så jeg bruker bare denne sin PlayStation her. Og skal prøve å game. Bare fordi at jeg har ikke noe annet å gjøre, og så skal jeg svare på snapper. Og gjerne add meg på sosiale medier, fordi jeg er her ganske aktiv, i hvert fall på Snapchat. Hallo. Så vi har kommet til den delen av videoen hvor jeg tar opp noen navn. Hvis du ønsker kanskje å komme inn min neste video, så må du kommentere under at du har liket og abonnert videoen, så kommer du kanskje i min neste video. Hedda, Selina, Sebastian, Caroline og til slutt Herra. Og det hvis dette har sagt at jeg skal spise til middag, er som følger: hva enn du måtte ønske, så lenge prisen på maten er under 100 kroner. Du kan bruke hva man har i skuffen hjemme, og så videre. Åh, jeg har gjort det veldig simpelt. Jeg har altså dratt på butikken. Jeg kan vise dere det lille klippet jeg har fra butikken her. Så at man bare er rett utenfor her. Så, som dere så, så har jeg altså handlet laks. Laksen her, som kostet 32 kroner. Og så bruker jeg salaten som jeg brukte også til å spise frokost med. Så jeg kjøpte sitron, for det er deilig å klemme sitron oppå laksen. Tomater hadde vi i kjøleskapet. Paprika. Jeg tenker egentlig planen min var bare smette sammen det her. Se om jeg finner noe i kjøleskapet, og eventuelt bare putte alt sammen på en plate. Og så sto det også... aldri hørt en ful lage en sånn lyd før, egentlig. Nei, og så sto det også som, jeg tenkte bare egentlig å ta det med en gang, for det sto som kveldsmat, så kunne jeg ha frukt, eller smoothie. Og siden klokka er 7, og jeg er ganske trøtt, og jeg kommer ikke til å legge meg 7, men jeg kommer nok ikke til å gidde det. Så kommer jeg også ta smoothie ved siden av det her, og så får vi en
svær pott sammen. Jeg står nå her med maten, som ser faktisk utrolig, utrolig god ut. Begynner med smoothien. Jeg kjøpte smoothieblandingen fra Kiwi, det er Eldorado sin smoothie-greie, som allerede delt inn i sånne poser. Ok, la oss prøve eggeblandingen og laksegreier. Jeg vet ikke om det er greie, men det ser faktisk ganske godt ut. Det blinker lite strøm her. Nei, det var veldig, veldig godt. Da var alt spist opp. Ikke alt av salaten, men... Noe jeg anbefaler alle å gjøre er å spise skinnet til laksen. Fordi folk tror det er veldig ekkelt, men det kan jo være ekkelt, for hvis den er ikke stekt, sånn nesten sånn at den er sånn. Den skal være nesten et svart bakpå, holdt jeg på å si. Den skal være et brunt den skallet, for da er den veldig crispy, og det er faktisk veldig godt. Selv om det høres veldig ekkelt ut, så er det utrolig, utrolig godt. Ok, så jeg har akkurat vært i dusjen, og det hjalp veldig, for jeg var veldig, veldig trøtt, sånn egentlig. Så... Jeg vet ikke hvorfor, men det var sikkert det vanngreiene vi sto på, men det var ikke så slitsomt, liksom. Men jeg bare litt slapp, det er søndag, og jeg er litt trøtt. Jeg er faktisk helt... Jeg er sykt trøtt, så det er ikke lenge før jeg kommer til å sovne veldig, veldig snart. Men jeg fant også ut en ting, og der jeg var, altså på Nordsjø Ferieland, på skihoppegreiene, eller hva det kalles, så har det vært VM der, altså verdensmesterskap og NM og mye rart der borte. Og de som var der, de var jo superproffe i det vannskigreiene. De hoppet høyt opp og tok sånn sideflipper og sånn. Jeg må prøve bare ikke å tryne inn første svingen der, som jeg gjorde 3 ganger før jeg klarte å få meg en runde rundt banen der. Klokka er bare 8:45, og jeg vurderer å legge meg, for jeg er faktisk... Dø inside. Jeg skulle ønske vi hadde noe frukt eller noe nå, sånn noe epler eller noe, for jeg kunne sikkert tatt noe bare å knafse på. Jeg skal gå opp og se om jeg har noe frukt. Og der stoppet rett og slett videoen, fordi kameraet gikk tom for strøm. Men jeg fant meg et eple, og så sovnet jeg rett etterpå, for jeg var så sliten den dagen. Men uansett, jeg håper du likte dagens video. Gjerne kommenter denne emojien hvis du har sett hele veien hit. Og ikke glem å se på Miss Betta sin video, den er linket i bioen. Så ses vi forhåpentligvis i min neste video. Ha det!